Side 241, vi ser på versjon 1 av sentralgrensesetningen, så vi har en versjon her, gjennomsnittsversjon, og så har vi en annen versjon her på andre siden, 242, som er, de er ganske like av disse her. Men vi starter med versjon 1 på side 241, og jeg bare følger ganske slavisk det som står i kompendiet, så følg med der. Trenger ikke å skrive av i detalj. Anta at vi har x1, x2, x2-variablene som er, anta, 1. Vi må ha uavhengighet. Alle xi uavhengig. Med andre ord, alle oljebrønnene må være uavhengige, om du vil. Alle straffesparkene må være uavhengige. Alle hendelsene på en oljeplattform, nestenulykkene, en uke må være uavhengige av antall av nestenulykkene neste uke. 2. At de har samme fordeling, p, med samme forventningsverdi og samme varians. Det vil si at de har samme forventning til samme varians, men det kan være ukjent. Samme p av x lik x. Det vil si, og siden de har samme fordeling, så har de også samme forventningsverdi. Vi kaller den bare for my. Og den har samme standardavvik, eller varians. Varians av xi, som vi kaller da bare sigma i andre. Så jeg sier bare at den her er bare helt generell. Generell, det kan være bare det i en eller annen fordeling. Og da, ser vi da, da er gjennomsnittet x bar, som er da x1 pluss x2 pluss xn delt på n, det er jo snittet. Da er denne her normalfordelt. Dersom vi gjør mange nok forsøk. Det betyr, da er normalfordelt, det vil si at den x'en bar er, og så setter vi en sånn bølge, normalfordelt, men med hvilken, og da ser vi her nå, med et forventning my, den sa vi jo den var den samme. Er dere enige i det? At vi så jo at det var 3,5 og ikke sånn. Fordi at det var den samme som den her. Mens standardavviket, eller variansen da, går som dette her. Jeg skal vise hvorfor det blir sånn der etterpå. Men da ser du at når n blir stor, så blir den her mindre. Enig? Den er uforandret. Altså uendret. Tyngdepunktet blir det samme hele tiden, 3,5 husker vi. Men bredden blir smalere og smalere. Og det jeg sier her, smalere og smalere når antall forsøk. Når vi gikk fra 1 terning til 2 terning til 8 terninger til 16 terninger, så ble normalfordelingen smalere og smalere. Altså den halvbredden ble mindre og mindre. Det ble mer og mer konsentrert rundt 3,5. Og det jeg sier her, når n øker, så blir den mindre. Mens den der myen er uendret, og det er den samme som var utgangspunktet vårt her. For snitt antall øyne er 3,5. 3,5 uansett om vi har 2 terninger, 8 terninger eller 16 terninger. Dette er normalteoremet. Det vil si altså at forventningsverdien til den nye variabelen x-bar er fortsatt lik bare my 3,5. Og variansen til x-bar er lik sigma i andre delt på n. Kommentar. Husk, sammenhengen mellom standardavvik og varians, jeg snakker mye om det nå. Hvis vi har standardavviket til x-bar, er dere enige at det er det samme som variansen til x-bar? Det ene er kvadratrot av det andre. Dette er sammenhengen. Så det betyr at hvis jeg setter denne inn her, da, kvadratrot av sånn, og så står det her at variansen er sigma i andre enn, skal forklare etterpå hvorfor det er sånn som det er. Det er en del av øving 4, tror jeg, i hvert fall, indirekte. Så ser vi at variansen er sigma i andre del på n. Jeg er nødt til å se hva tar jeg. Det er det samme som sigma i andre kvadratrot delt på kvadratrotet av n. Enig? Hva er kvadratrotet av noe oppe i de andre?
Det er samme innhold, ja. Hva vi kan skrive kvadratrot, det er det samme som kan vi skrive sånn som det her, og ikke enig i det, at kvadratrot er det samme som sigma i andre, opphøyd i en halv, ja, riktig. Og så skriver vi bare her da, en, her bare beheller kvadratrot da. Man kan se med en toren der og en toren der. Stryk den mot den, og står det med bare sigma i andre, så dette her blir bare sigma, det på kvadratrot av den. Enig? Så, om vi oppgir det på den måten, eller om vi oppgir det med standardavviket, med sigma på kvadratrot av n, er et fett. Om vi har det ene, så har vi også det andre. Og det her, standardavviket, er bare et mål på hvor brei den vektfordelingen er. Det var versjon 1. Versjon 2 av sentralgrensesettinga, 242. Alle slår opp og sier 242. Setning. Skal vi formulere setninga en gang til? Det er samme setninga, og det er CLT, side 242. Versjon 2. Og selvfølgelig antagelsene er det samme. Anta 1 og 2, som før. Før, og da mener jeg der. Da sier vi at da er og så ser jeg da på en sum da, så jeg kaller bare y denne her nå. Sånn, kaller jeg bare y, som da er x1 pluss x2 pluss pluss xn. Så det eneste forskjellen her, er da at her har jeg delt på n på begge sider. For dette her er jo bare, kan du si, en x. Vanlig x, og så har jeg delt på n der. Så jeg delt på n der og n der. Og summen, x'en her, den summen der, så det her er det vi kaller x bar. Det er kalt bare x'en uten noe som helst, er denne. Så det ene så deler jeg på n på begge sider, og da får jeg snittet. Og den andre, så tar jeg bare en ren sum, uten noe deling midt bak. Da tar jeg ikke snittet, da tar jeg bare en sum. Da står det her at når n blir stor, da er y, da er pappa normalfordelt. Det er altså y er normalfordelt, men da blir det sånn som det blir med øving 4, der vi ser på antall, da vil si at når hver enkelt er 1000, hva ble summen da? 10.000. Så da blir tyngdepunktet her Nils ganger mye. Sånn som det ble her nå. Og så blir standardavviket kvadratrota oppe ganger sigma. Når n går mot uendelig. Altså det betyr at når vi tar n mange forsøk. Dette betyr, men la oss tenke på det, hvis vi da summerer ikke 10 oljebrønner, men kanskje 50 oljebrønner, og det er klart at da blir jo tyngdepunktet på det 50 ganger hver enkelt av 50.000. Så det avhenger om vi deler på n her, på venstre og høyre siden, men det er egentlig samme teoreme. Det eneste forskjellen er at her har vi delt på n på begge sider, og når vi deler på n på begge sider, da snakker vi om snittet. Hvis vi ikke deler på n på begge sider, da blir det bare en ren sum, vanlig sum. Og det var det vi gjorde i øving 4, en vanlig sum. For eksempel det med mengde olje i 10 antall oljebrønner. Da vil jeg at alle sammen slår opp på side 243, og så tar vi oss en minipause fra nå. Vi slår alle sammen opp på side 243. Vi skal nå ikke bevise sentralgrenseteoremet, men vi skal vise hvorfor ligninga, altså at forventninga er sånn som vi sier at den er. Da skal jeg regne ut forventninga, og jeg skal regne ut variansen. Så det eneste jeg skal bevise nå, vi skal ikke bevise at setninga faktisk er normalfordel, vi skal bare vise at forventninga av snittet er det som vi sier at det skal være.
E av gjennomsnittet, det det jeg skal beregne, og så skal jeg få ut et, et uttrykk til slutt. Og svaret mye, men jeg skal vise hvorfor det blir mye. Altså, det betyr at forventningen til gjennomsnittet av antall terninger 3,5. Og det 3,5 helt uavhengig av antall forsøk, om vi tar 2 forsøk, 8 forsøk eller 16 forsøk av terningene, så det fortsatt 3,5 som forventningsverdien best guess. Uavhengig av antall terninger. Og nå setter jeg inn for E av den karen der, som x1 pluss x2 pluss bam, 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 og opp til xn delt på n. Kjør på den. Det eneste jeg har gjort nå å sette inn den her. Inn dit. Men så gjør jeg bare sånt lite triks da, at dere enige i det her, at hvis du har 7 delt på n, dere enige at det sånn som 1 ganger n, man må skrive sånn som dette. Så dette her bare en prerfaktor. For den 7 her hører til oppe da. Så grunnen til at jeg gjør det, at da blir det her 1 over n, parentes x1 pluss x2, pluss og helt opp til xn, sånn som dette. Right? Nå bruker vi bare av den lille trikset som vi lærte i matta. Og da må vi bruke en del av de regnereglene vi har lært. Og de står i del 1 som dere skal få slippe å slå opp. Men alltid så det sånn at hvis du har en e av en x alene pluss en y-en, så det en av x alene, og der pluss en av y alene. Altså, hvis vi ser på det sånn, så ser vi at hvis du har den en her, virker på x-en alene, og så y-en alene etterpå. Så da har du bare x der, og så har du bare y der, men e foran. Og da ser vi at det denne læresetningen her vi nå skal benytte oss av, når vi nå gjør det som står her nå. Og da setter vi at bare den her, den går utenfor, ikke sant? Og da får vi 1 over n, parentes, e av x1, pluss e av x2, pluss prikk, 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 opp e av xn. Right? Men nå kommer greia. Vi antok jo, sånn som det står her, at alle har samme, men ukjente fordeling, med samme tyngdepunkt, my. Slik at e av x1 her my, denne my, og denne my. Så vi har 1 delt på n, my pluss my pluss my pluss my. Og hvor mange sånne myer har vi? Nils antall. Så vi har 1 over n, gange my. Hva skjer med Nils? Trykk, og vi står igjen bare med mye selv. Med andre ord, gjennomsnittet, forventningen av gjennomsnittet, 3,5, 3,5, uansett hva n, for at n forsvinner, uansett om det 32, 16 eller 8 antall forsøk, det ser vi her nå. Så vi ser at tyngdepunktet her 3,5, her det bare 2. Tyngdepunktet her 3,5, her det 8. Og tyngdepunktet her 3,5, og her det 16 forsøk. Fordi at det uavhengig av n, fordi at n forsvinner. Ok. Men da må vi nå gjøre det samme, for her står det at variansen stor, mindre og liten. Så hvis vi nå regner ut variansen, folkens, en gang til, for jeg så at mange så ned. Så hva kommer variansen? Jo, den jo stor når vi har 2, mindre når vi har 8, og veldig liten når vi har 16. Så variansen derimot er veldig avhengig av. Så la oss gjøre det som siste vi gjør i dag. Da regner vi ut variansen. Da tar vi variansen av snittet. Og legg merke til det, det akkurat samme oppbyggingen. Variansen, og hva x-bar? Jo, det x1 pluss x2 pluss xn delt på n. Right? Og så tar vi og gjør det samme trikset som før.
Nemlig det, hva skal jeg kalle det? Sjuertrikset. Nemlig at, hva skal jeg sette sjuer dit nå, det bare en over en som står foran, altså en prefaktor. Å dele på en det samme som gange med en over en. Så det betyr at vi gjør det samme trikset som før da. Var 1 over 1 ganger x1 pluss x2 pluss xn, som dette her. Og det her bare en prefaktor som går utenfor. Men hva var det regnereglene sa da? La meg se. Når du hadde varians, og så setter du den der utenfor. Så, oi, så får du i andre der, ja. Sier regneregelen. Ja vel. Ja, men da blir det 1 over n i andre der da. For det er jo det regneregelen sier her, at vi skal gjøre, nemlig at når du har variansen der, og satt den utenfor, så blir det i andre. Så det var en viktig sak å huske på. Der ser du en forskjell da. Her, når du har forventning, så går den bare utenfor, og så blir den bare vanlig utenfor. Da blir den bare vanlig utenfor her nå. Mens når det er varians, for det er avviket i andre, husk på. Da blir det sånn, og så blir det variansen til den ene alene, pluss variansen til den andre alene, pluss prikk, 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 opp til variansen til den ente alene, pluss kovariansen. For det står jo her at variansen til den ene alene, variansen til den andre alene, pluss. Så hva kovariansen her, folkens? En gang til jeg sier det høyt. Yes! Det er blant annet derfor vi må ha uavhengig straffespark, uavhengige stokastiske variabler, implisere at denne karen er borte. Og det er uavhengigheten vi trenger. Det er vi helt avhengige av, med andre ord. Derfor så kan vi bare se bort ifra den karen her, fordi at vi har uavhengig xi, og da er den karen her, den var jo oppgitt til å være sigma i andre. Hva var den andre da? Hva var denne? Sigma i andre. Og den der er sigma i andre. Så vi har 1 over n i andre, sånn som dette, gange sigma i andre pluss sigma i andre pluss sigma i andre pluss sigma i andre. Og hvor mange sånne sigma har vi? Nils stykker, ja. Så det her blir 1 over Nils i andre gange Nils gange sigma i andre. Hva som skjer her? Riktig. Vi stryker bare den mot den ene av dem to. Men det er en som overlever der, så det er 1 over n ganger sigma i andre, eller om du vil, sigma i andre delt på n. Så du ser her, på grunn av, folkens, den der n i andre greia her, så tar den n som kommer fra at vi har n stykker her, bare livet av den ene av den n, mens den andre n den overlever. Derfor ser vi at det blir en n her nå, som gjør at når n blir større og større, så blir halvbredden smalere og smalere. Det er grunnen til at vi har det som står her. Her nå. At tyngdepunktet er det samme, mens standardavviket blir smalere og smalere. For nå har jeg bare tatt kvadratrot av det her. Om du gjør det på mer eller uten kvadratrot, det kan du velge. Men hovedpoenget er, det blir smalere og smalere. Da, folkens, foreslår jeg følgende ting. Øving 4 synes jeg om å ringe er kanonbra. Jeg har lyst at vi alle sammen tar opp mobiltelefonen vår, og så googler vi følgende ting. Google. Alle sammen tar opp Google og si Central Limit Teorem. Så googler vi det og ser hva slags enorm posisjon det her har
på nettet. Enormt mye videoer. Og det her dreier seg om, du kan gå inn og bare google litt og se, det her dreier seg om følgende ting. Nå skal jeg skrive det her de siste 19 sekunder. Det her. Y'en lik x1 pluss x2 pluss xn. Det sentralgrenseteoremet sier at hvis den der er p, utstyrt med vekt p, og den der er utstyrt med vekt p, og den der er utstyrt med vekt p, og den p-en kan være hvilken som helst vekt, hva blir den der? P, sier han. Det ikke riktig. Hva blir denne? N ganger p. Kan du for så vidt si det, men hovedpoenget det blir bare normalfordelt. Altså p pluss p pluss p pluss p blir til slutt normalt. Og det betyr grafisk sett for eksempel dette her. Hvis alle slår opp på side innledninga da, på side 233, så betyr det følgende ting. Se på det, 243, side 33, var det jeg sa? 33. Om du starter ut med en fordeling som har P, da du har bare 1, 2, 3, 4, 5, n lik 5 forsøk, og så tar du her 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, la oss si at dette er lik 20 forsøk, og dette er n lik, la oss bare si da, 40 forsøk. Så sier den her at dersom vi summerer mange nok, n-a, så vil uansett hvor vi starter hen med en vektfordeling, så vil summen av vektfordelingen bli normalt. Og da ser du at her, går, når vi bare har 5, så går det litt opp og ned, og det blir veldig mye rart. Nei, kanskje da. Hvorfor funker ikke den da? Der. Nei. Så da går den opp og ned, mens her, skal vi se. Litt der, litt der, litt der, er veldig usystematisk. Her er jo litt der og litt der. Men når vi tar mange forsøk, så ser vi at den går nærmere og nærmere enn sånn. Så det betyr at tar vi bare gjennomsnittet over mange nok, så blir fordelingen normal til slutt. Jeg blir her på øvingstimen etterpå. Jeg håper at så mange som mulig blir her. Vi snakkes.